Vet du hva? Det er på tide med noe nytt. Det har vært et annerledes år. Det gjør noe med prioriteringen vår. Vi kjenner på kroppen hva som blir viktigere. Helse, jobb og bo. Klimakrisa. De fleste i Norge ønsker selv å bidra i hverdagen, men det er ofte tungvint og dyrt. Sånn kan det ikke være. Som politiker tenker jeg at noe av det viktigste vi kan gjøre, er å gjøre det lett å velge rett. Det er på tide med 10 steg fram og ingen tilbake. Det er det som er til for å løse den største krisen, klimakrisen. Det viser vi i vårt alternative statsbudsjett.